Nå skal vi inn her og møte Emma. Ja. Nå, hei. Ja. Hva er greia? Sorry, hvem begynner? Ok, du. Laks er jo egentlig fisk for folk som ikke liker fisk. Faen. Skal du kjøpe denne til å filme deilige damer under vann, eller skal du bruke den til å fange opp søppel? Du kan bruke den til det du vil. Det der er vel bæsj? Smakte det på bæsj? Det var godt. Eller det smakte helt greit. Hva studerer du? Jeg studerer innenfor miljø og utvikling. Det var ikke det jeg skulle spørre om. Jeg skulle spørre, du studerer samfunnsfag?